I år er det i praksis forbudt å bruke blyhagel på elgjakt i Norge. Nå har vi fått en ny lov i Norge, og det den loven sier er at det er forbudt å bære med seg eller å bruke blyhagel nærmere enn 100 meter ifra våtmark. Myr, det er våtmark. Bekk, det er våtmark. Og her tenker du kanskje at det ikke er våtmark, men her har bekken gått under bakken, og da er det våtmark her da. Her er det våtmark, her er det våtmark, her er det våtmark, og her er det våtmark. Og siden det er ganske vanskelig da, å bedømme hva som er 100 meter ut til ellekanten når du er ute og går, så er det praktisk umulig å jakte med blyhagel i Norge. Forbudet har kommet fordi at bly er et helseskadelig stoff, både for mennesker og for dyr. Har du ikke lovlig ammunisjon, da kan du ikke gå på jakt.